nå har jeg kommet hjem. Vi var i Steinparken og Røddal, som dere så på forrige video. Nå skal jeg om klokken nå, 2:50, 2:30, 2:30. Nå, klokka 3:30, skal jeg og Ingvild til Husnes. Vi tar en buss og går 3:30 da, og hjem igjen 7:15. Så blogger jeg senere, og så snakkes vi. Ha det!